Takk, president. Jeg litt overrasket, eller jeg vel kanskje ikke overrasket, jeg kanskje litt mer oppgitt, når representanten Grande gjør seg veldig høy og mørk i mediepolitikken. Og om det er mot bedre vitende, eller om det er for man ikke har fulgt godt nok med, eller om det er for å tilpasse et forhåndsskrevet manus, det vet jeg ikke, men jeg må i alle fall klargjøre noen ting. For det er noen ting som blir påstått at jeg har sagt, som jeg da ikke har sagt. For eksempel at mediene ikke er endringsvillige. Selvfølgelig har jeg ikke sagt det. Det jeg har sagt er at de har en utfordring, og at de snur seg selvfølgelig, som alle andre forretninger, mot den veien inntektene kommer fra. Og de har heller ikke funnet fullgode løsninger for å tjene penger på annonsører og abonnenter innenfor den digitale virkeligheten, de aller, aller fleste. Og de løser utfordringene ulikt, og det jeg presiserte da, det var at det er en forventning nå når de selv har sagt at pressestøttenivået på dagens nivå er en forutsetning for innovasjon, så er det også en forventning om at det kommer en innovasjon. Så vi har en forventning, mens representanten Grande beskriver innovasjon og endringene som foregår i media som såre vel. Når det gjelder påstanden om at jeg har sagt at det er greit at aviser blir lagt ned, så har jeg selvfølgelig ikke sagt det heller. Noen aviser kommer, noen aviser går inn. Antall aviser i Norge har vært relativt stabilt i veldig, veldig mange år. Men det er ikke sånn heller at vi kan ta et øyeblikksbilde og si at nå er det perfekt antall aviser i Norge. Nå er det akkurat sånn det skal være. Akkurat nå er antall aviser riktig, akkurat nå har NRK korrekt posisjon, akkurat nå leveres produktet slik det skal være. Dette endrer seg hele tiden, og det å tviholde på konserverende ordninger for å møte fremtidens utfordringer, det tror jeg er galt. Bloggere kan overta fra avisene? Nei, jeg har selvfølgelig ikke sagt det heller. Men det er en ny virkelighet, fordi den redigerte medievirkeligheten som vi har levd under i mange, mange tiår, den er utfordret, og det er positivt. Fordi etter hvert som representanten Grande snakker seg høyere og mørkere, så, og det snakkes om både demokrati og ytringsfrihet, så er det selvfølgelig en del av det. Det at man kan publisere seg selv, det at man kan utfordre den redigerte medievirkeligheten, er en del av det. Virkeligheten er at representant Grande og hans parti har sittet med hendene i fanget i 8 år. Nå har de plutselig fått en åpenbaring. Tre ministre, Hadia Tajik, Anniken Huitfeldt, Trond Giske, de gjorde ingenting i momsspørsmålet. De satt veldig rolig under finansminister Sigbjørn Jonsens trygge vinger og rørte ikke momsen. Mens plutselig så har det vært en åpenbaring hos representant Grande som mener at vi må gjøre noe med momsen. Det partilederen selv har sagt at det er vanskelig og kanskje ikke engang en permanent løsning. En periode skulle den kobles til lederlønninger og utbytte. Også ta Institutt for journalistikk som et raskt eksempel. Senest i forrige Stoltenberg-regjeringens budsjettforslag så skulle den trappes ned. Nå har man gjort en kuvending også her. Grande inviterer til brede forlik. Jeg er gjerne med på det hvis det er gode ideer som står i mer enn noen uker av gangen. Takk.